Året er 1945, og Berlin, utgangspunktet for det tredje riket, står for fall. Stalins røde armé presser på i øst, mens i vest vinner de allierte styrkene stadig i terreng. Alt ser mørkt ut for den visjonære føreren Hitler, men hva hvis det hadde vært annerledes? Hvordan hadde egentlig verden sett ut i dag hvis... Bakvendt land hadde vunnet krigen! Da hadde 5 og 2 vært 9, og alle hadde lueskyggen bak. Ingen tidsklemme her, alle lever i ro og mak. Vi hadde hatt sekken på magen og navlen på ryggen, og det hadde vært et kompliment hvis noen kalte deg styggen. I bakvendt land ville alle ønske å leve i et diktatur. Politikere hadde vært kloke, og det ville vært koselig å være sur. Mat ville vært dyrt, og luksusvarer kjempebillig. Legningen å foretrekke ville vært incest og pedofili. Alle ville gått nakne hvis bakvendtland vant i 45. Menn ville hatt vaginas, og kvinner digre lem. Det ville vært litt av et syn når man gikk på gaten. Folk satt på fortausrestaurant og hadde rumpa i maten. Da hadde jorden vært flat og himmelvelvingen rød. Folk hadde jublet for hiv, kreft og død. Vi hadde jublet for terror og islamisme. Og jøder og fargede hadde neiet og bukket for rasisme. Når man tenker over hvordan det kunne ha vært hvis bakvendtland hadde vunnet krigen, tenker man tvert at dette er det aller verst tenkelige resultat, og at man i det hele tatt angret på at man la Hitler for hat.